Hei, Svein Åge. Kjempebra gjennomgang. Tusen takk for det. Jeg har noen spørsmål til deg. Bør kundene plassere i korte eller lange renter? Sånn som vi ser på det nå, så oppfatter vi vel at norske renter og rentekurven er ganske fairpriset. Og gitt de kredittmarginene som da er blitt etablert gjennom fjoråret, så tror vi det ligger mest verdi i å plassere noe lengre. Det vil si i obligasjonsfond fremfor pengemarkedsfond. Skal man også huske at disse obligasjonsfondene våre er jo ikke veldig lange, sant? De har en gjennomsnittlig rentebinding på i overkant i øyeblikket av 2 år. Så det er jo ikke sånn at man tar veldig mye renterisiko ved å gå dit. Samtidig som man da får en ganske betydelig større yield pickup i produktet. Ja, Q4 2018 ble jo et krevende for high yield, og effektiv rente er nå på rundt 7. Hva tenker vi om det? Ja, egentlig 2 ting. Det er jo riktig at Q4 ble et litt krevende kvartal, eller nokså krevende kvartal. Men samtidig så var det jo sånn at for året som helhet så gjorde jo high yield det ganske OK med en avkastning i overkant av 2%. Det som nå har skjedd, som har brakt kredittmarginutgangen, som har brakt yielden opp mot rundt 7%, tror vi er en bra mulighet for å kjøpe dette produktet. Spesielt hvis man har litt horisont på investeringen, som man absolutt bør ha i high yield. Ja, og aktiv rente i fondet investerer i flere av våre rentefond. Hvordan er vi posisjonert der i dag? Ja, vi ligger jo der med en del av kapitalen i disse flaggskipproduktene våre, sånt som obligasjon 3 og de kredittobligasjonsfondene. Og det er jo for å plukke den kredittpremien som ligger der. Og så har vi da en overlay på produktet når det gjelder renterisiko, så der vi trekker i øyeblikket trekker vi egentlig renterisikoen ned til null, sånn at det produktet ikke blir påvirket av verken renteoppgang eller rentenedgang. Og så har vi da også i tillegg til disse fondsplasseringene, så har vi noe rom for å plassere i high yield, og der har vi vel nå en 6-7% av fondet, og også noe ansvarlige lån. Så vi ligger, hva skal vi kalle det, litt forsiktig foroverlent da når det gjelder å ta noe kredittrisiko i dette produktet, fordi at vi har egentlig et positivt syn på kredittrisiko for 2019. Ja, veldig bra. Tusen takk.